der. Det ikke noe pust der! Det ikke noe pust! Petter, du må begynne med hjertekompresjon. Kom igjen, Brunner! Har du fått kjapt da? Få igjen døra. I gotta see you! Få blokka! Du drar ingen steder. Du drar ingen steder. Du skal ingen steder, Brunner. Kom igjen! Jeg vet ikke hva som skjedde. Hva var det som skjedde? Jeg vet ikke.